Hjertelig velkommen tilbake, kjære Per Marius, til Carl spiller Minecraft med mods. I forrige episode så fikk vi oss et kjæledyr, nemlig Per Marius. Og i dag tenkte jeg vi skulle lage noe, lage et fint sted som man kan bo. Og jeg har noen ideer om hvordan jeg kan gjøre det. Nemlig med å finne fram, skal vi se, litt standard materiale. Har jeg ikke noe wood? Det er bare sånn tight wood. Jeg hadde jo noe, hadde jeg ikke det? Jo, det ligger noe inni her, tenker jeg. Det gjør det. Der, vet du. Wooden planks, det er fint. Så tar jeg den, så lager jeg meg noe gjære. Det er noe i gjære, som de sier så fint. Nei, vet du det? Nei! Hva er det jeg driver med? Åh, fail. Jeg skulle jo... Nei, det er sticks du bruker til det. Sorry. Nå er jeg noob. Da har vi masse trapdoors. Kjempebra. Det var akkurat det jeg ville ha. Akkurat det jeg trengte. Ja. Da ser vi hvor mange gjerder vi får, tror jeg. Det er jo ikke så mange da. Jo, ok, det blir noen. Kanskje det holder? Kanskje ikke det var så stor krise allikevel? 20, ja, det holder. I massevis. Og så lager vi, jeg har en liten plan, skjønner. Som ikke kommer til å feile like mye som da jeg prøvde å lage gjerde. Fordi dette her, jeg tror det kommer til å funke, altså. Vi får prøve. Fordi jeg tenkte jeg skulle portalifikasere. For jeg vet ikke om jeg tør å frakte Per Marius over bruna her. Det tror jeg er litt skummelt. Så vi får heller bare kjøre en litt annen måte. Så det vi gjør da, er at Per Marius han kan bo helt på enden her. Det er et fint sted for han. Skal vi se. Det blir sånn da, tenker jeg. Så kan han ha et lite sånn kryp inn her. Sånn, og så tetter jeg inn den så fort den er klar. Og så tenkte jeg at vi lager en sånn. Sånn, sånn, og sånn. Sånn, sånn, sånn. Og så! Sånn, vet du, så detter Per Marius rett ned i buret sitt. Uten at han kan klatre opp igjen. Det tror jeg skal funke. Vi får se. Jeg håper i hvert fall det, fordi nå har jeg brukt litt tid på å planlegge dette her, skjønner du. Så jeg håper for all del at det fungerer. Hvor er du nå, Per Marius? Der, ja, han er fortsatt i trappa. Han er trofast om ikke annet. Skal vi se, sånn. Da setter vi en portal sånn. Så håper vi at han kommer med... Der, vet du, kom her, Per Marius. Ja, kom her. Kom da. Ja. Ja, bare ett skritt til nå. Ett skritt til. Ja. Har du ikke lyst på et blad? Kom her. Nå spiste han det, men han... Han kom ikke. Du, Per Marius. Kan du ikke komme litt nærmere, da? Litt... Det skal ikke så mye til, Per Marius. Han lever opp til navnet sitt, altså. Vet du hva? Da hopper vi over, tror jeg. Ja, det funket jo ikke. Da ble jeg sittende fast i buret. Det lever en Per Marius i oss alle, tror jeg. Men, vet du hva? Da prøver vi en gang til. Jeg har ikke gitt meg ennå. Per Marius skal inn i boligen sin. Det har jeg bestemt. Så nå får vi se. Hva som skjer. Han står jo der. Et skritt, Per Marius, så er du på plass. Det er ikke verre enn jeg, altså. Ok, vet du hva? Da gjør vi sånn. Og så dytter jeg deg, Per Marius. Du. Kom igjen. Seriøst, Per Marius. Nå må du gi deg. Nå må du inn der. Kommer du ikke inn? Er du for tjukk? Neida. Kommer inn. Nå. Ha. Oi, det var nesten jeg kastet portalgun inn i portalen. Det er ikke smart. Jeg skulle bare lukke ned. For nå, vet du. Nå er Per Marius i toppform. I sitt nye hjem, tenker jeg. Jeg håper ikke han skadet seg, stakkar. Dø. Fy. Skal ikke ha noen monster her nå? Det var noen av dere som sa at monster ikke spawner over jorda. Der tok dere feil, tror jeg. Dessverre. Selv om jeg skulle ønske dere hadde rett. Skal vi se. Sånn. Så bare fjerner vi den. Kan eventuelt ha en sånn stående, sånn tilfelle jeg skulle ha lyst på flere Per Mariuser. Men så hyggelig.
Nå er du litt sånn stevete for deg selv, Permarus. Skal du bo der? Så skal pappa gå ut og reise. Det er så hyggelig, altså. Nå har vi... Det er vårt første kjæledyr som antageligvis ikke kommer til å dø av å bli drept av andre dyr. Fordi nå er det ikke så mye tilgang til andre dyr. Heldigvis. Skal vi se. Spiser jeg en rå bare for å bli helt mett. Så. Husker jeg ikke hva vi drev med da før vi fant Permarus, men... burde vi kanskje lage oss en seng og litt sånn. For jeg tenkte jeg skulle ha sånn hus, sånn veldig sånn fargerikt hus. Laget av ull. Det tenkte jeg skulle ha. Men før det så burde jeg kanskje bare ha en seng. Skal vi se. Har jeg noe ull? Jeg tror jeg har noe ull. Jeg vet det, ull. Akkurat nok ull til en seng. Men ikke nok wood til en seng, så da må jeg finne noe mer wood. Det går mye her, altså. Det må man si. Ok, da bare leiter vi etter et sted hvor de har mye wood. Her for eksempel. Boom! Og... boom. Whip! Verre er det ikke. Jeg har sagt det mange ganger, altså, med en portal gun moden. Fucking love it. To gjerder, dritter vi. Så tar vi den. Sånn. Eple! Sweet! Nå har jeg finnet ut at jeg bruker eple til å temme dyr, så da kan vi aldri ha nok epler. Så er det en sau der borte. Vi må få oss noen shares, altså. Det må vi ha. Whip! Oi! Ja, det var litt skummel. Nå er jeg selvfølgelig longfold boots, da, så den er ikke så skummel, men... Men! Da lager vi oss en kjapp seng. Så er jeg veldig spent på om det er trygt å sove her oppe. Det tror jeg ikke det er. Men det er morsomt å prøve. Dum-di-dum. Der, vet du. Bed. Den forrige senga vår sendte vi jo til månen, så det er greit å ha en ny igjen. Det tror jeg. Da-da-da. For jeg tenkte at huset mitt skal være her. Ikke sant? Fordi det står det på skiltet. Det skulle være noe tvil, liksom. Reset spawn. Yes. Så ser vi om vi overlever natta. Åh. You fell out of bed. Åh, møkka drit, altså. De der fene kan bare gå og legge seg. Ødelegger jo hele opplevelsen. Men, det skjedde bare en gang, foreløpig. Så... ja da. Nei, dyttet meg igjen. De, altså, de skal dø. Hello, zombie-ulf. Har du noe problem? Er det problem, zombie-ulf? Jeg ser jo, det jeg har sagt om solkrem. Du må skjerpe deg, rett og slett. Men ja, jeg føler at vi har liksom ikke... vi har ikke oppnådd så mye i de siste episodene. Det vi gjør noe med. Jeg sier alltid at jeg skal sette meg inn i teknikk, så gjør jeg det aldri. Men det er så mye jeg skal sette meg inn i. Det er så mye greier. Men jo, vi må få laget litt sånne maskinblocks og... jeg vet ikke om vi trenger enda mer diamant for å lage en energy kondenser. Men vi trenger jo 100 millioner ting for å lage en energy kondenser, så det gjør vi helt sikkert. Men hva er det vi mangler nå? Vi har, skal vi se... nei, vet du hva? Vet du hva jeg lager? Jeg lager et enchantment table. Da bruker jeg noen diamanter, jeg vet det. Men jeg tror det er verdt det, altså. Jeg tror det. Skal vi se... men har jeg leather? Det tror jeg faktisk ikke jeg har. For du må jo ha leather nå for å lage bøker. Eller må du ikke det her? Kanskje ikke? Skal vi se. Problemet, vet du, med å... eller? Jo da, vi har leather. Knallert. Ok, men da trenger vi et par diamanter. Det var det jeg skulle ha. Jeg glemmer hva jeg skal ha for hver gang jeg åpner en kiste, så det blir før jeg aldri gjort noe. Sånn, så har jeg med obsidianen. Så er det jo ikke noe stress. Ok. Så vidt jeg husker, så var det sånn. Nei, vent da. Jeg må jo selvfølgelig lage boka først. Nå surrer jeg fælt. Beklager. Paper. Bare lager vi masse papir. Sånn. Driter vi den siste sugarcane. Og ser hva som skjer. Ja da, vi fikk bøker. Og lager vi noe? Eller, nei, vent da. Det gjør vi ikke. Vi lager bare en bok.
Fordi resten kan vi bruke til kompass. Kart, mener jeg. Kart. Sånn. Så. Hva var det for noe? Linking book. Enda ting jeg ikke vet hva er, greit nok. Enchantment table. Da har vi i hvert fall oppnådd noe. Selv om det kanskje ikke er en veldig teknikk-spesifikk ting, så har vi i hvert fall oppnådd noe. Og så tar vi... Nei, det er jo ikke sånn. Stemmer. Det, du må ha... Nå er jeg trøtt. Det er litt for sent. Jeg burde ikke spille Minecraft akkurat nå. Vi bare slenger det vekk. Så gjør vi det samme med... Rotten flesh. Hvem trenger det? Zombie brain. Flax seeds. Jeg driter i det akkurat det nå. Sånn. Så tar vi og setter ned enchantment tablet vårt. Så må vi ha masse bokhyller også. Det glemte jeg jo. Da må vi ha enda mer bøker, enda mer sugarcane. Så, ja. Vi får ta dette litt sånn som det kommer, tror jeg. Sånn. Og så setter vi ned noen fakler litt annet sted. Bare sånn. Så skal vi ha masse bokhyller og sånn rundt her. Men jeg tror at enchanting er annerledes nå. Det var det ikke, det var akkurat det samme. Akkurat. Da blir det annerledes. Vi kan ta en sånn test enchantment, siden vi bare har, siden vi har så lav level uansett. Efficiency 2, ja. Ok. Men det skal være en annen måte å enchante på, skal det ikke? I teknikk. Det er fullt mulig, men det får jeg altså sette meg inn i senere. Sånn som de 100 millioner andre tingene jeg skal sette meg inn i senere. Ok. Men jeg er fortsatt ikke helt fornøyd med antall ressurser jeg har samlet, så vi kan jo prøve å oppnå noe mer der. Nå er episoden snart ferdig, da. Men, oi, der borte har jeg ikke vært. Skal vi bare ta en langtur? Gjør det. Jeg vet ikke om den klarte å... Hvis ikke, så bare slenger jeg masse portaler. En av de har sikkert landet. Tror ikke det? Det finner jeg fort ut. Oi. Ja da. De kom frem. Men her var det jo ingenting. Greit. Nei, men vet du hva? Da prøver vi noe annet. Går vi tilbake igjen? Vi ser rett sted med litt eventyr, men det er ikke lett å finne noe som jeg vet hva er. Nå hadde jeg ikke noe mer tekst til denne sangen. Så det. Da stoppet han. Ja, det var fint. Nei, jeg stoppet ikke. Ok. Den fortsatte bare fordi jeg trodde den stoppet. Ok, men nå skulle jeg veldig gjerne hatt litt mer sikt. Fordi nå vil jeg liksom finne et nytt sted. Som er fint. Og bra. Og sånn. Ok, men vet du hva? Da tar vi en... Vi går på tur. Vi tar en skikkelig tur. Whee! Og ikke bare nedover. Vi tar en tur bortover også. Og så dreper vi eventuelle matprodukter vi kommer over på veien. Som vi helt sikkert kommer til å trenge snart. Takk skal du ha. Kjempers. Det er... Jeg har sagt det mange ganger, altså, men det er så mye på en gang i teknikk at det er veldig vanskelig å vite hva jeg skal gjøre. Dere kan gjerne komme... Oi. Ja, det er sikkert nok at vi er ferdige også. Dere kan gjerne komme med requests om hva jeg skal gjøre. Gjerne ting som ikke er så vanskelig i teknikk. Hvis det er noe jeg ikke har utforsket enda, for eksempel, at jeg skal leite etter noe som finnes i teknikk. Eller noe spesielt dyr som jeg skal prøve å temme, eller noe sånt. Så kom gjerne med noen tips og liksom litt sånn hvordan jeg kan gjøre det, om det er lett å... Fordi hvis det er noe jeg kan gjøre på en episode sånn kjapt og morsomt, like lett som jeg fikk før Marius, så er jo det veldig stas. Så hører jeg på det. For jeg leser, det er en ting som ikke er nevnt, men som jeg nevner mange ganger i kommentarfeltet. At jeg leser alle kommentarer. Det gjør jeg, altså. For jeg får jo beskjed hver gang noen har kommentert på videoene mine. Men jeg svarer ikke på alle, fordi jeg rett og slett ikke har tid lenger. Det har jeg snakket om før, at jeg er litt mer opptatt enn vanlig om dagen. Så sånn er det. Men jeg leser alle kommentarer, og jeg får de med meg.
Så sånn der, lik kommentaren så Carl ser og sånn, det egentlig ikke noe vits, fordi jeg ser alle kommentarer uansett. Og jeg får dessverre ikke tid til å svare på alle, selv om jeg gjerne skulle gjort det. Men det er rett og slett en tidsgreie. Så jeg prøver å svare når jeg kan. Og så svarer jeg på de kommentarene som jeg har konkrete svar på og sånn. Og de kommentarene som ikke jeg har svart på veldig mange ganger før. Så det. Men jeg leser alt, så jeg får med meg alt dere skriver. Det kan jeg love dere. Men ja. Så nei, så kom gjerne med noen forslag og litt sånne ting. Det er hyggelig. Så får vi nesten avslutte denne episoden. Hadde jo igjen håpet at vi skulle finne noe annet, bortsett fra alle de der trærne som ser ut som de gir meg fingeren. Det ser ut som trær som viser finger. Det er ikke noe koselig helt tatt. Men... Åh, skilpadde! Vil de ha eple? Kanskje det? Kanskje? Nei. Det er jo bare slemt. Oi, krokodille. Åh, shit. Hva er det de vil ha? De vil ha et eller annet de også. Det husker jeg ikke i farta. Men. Nei, vet du hva? Vi får se den litt. Og så tar vi heller og får oss noe mat. Hallo! Sånn, takk skal du ha. Og der er han igjen da. Ja, vi kan få oss litt krokodilleskinn også, vi. Det er helt greit. Dangerous species. Ok. Nei, men da får vi nesten avslutte. Så da sier jeg tusen takk for meg. Tusen takk for at du så på. Håper at du har lyst til å følge med videre i serien, og jeg skal forhåpentligvis bli litt mer effektiv. Og finne ut hvordan jeg temmer skilpadder, hvordan jeg temmer alt annet i hele Minecraft-verden. Forhåpentligvis. Og finne noen kartepusher, er det så lyst på. Det er ikke klart, helt ennå. Kan jeg plukke opp? Vent da. Random idé. Ja. Å ja da. Hallo. Det var hyggelig da. Jeg kan ta den med meg. Jeg fant en kjæreste til deg. Der borte. Har du lyst til å hilse på hun? Hun er skikkelig, skikkelig sexy for å være skilpadde. Hun er dritsøtt. Hvis du bare ikke bryr deg om den slangen, så blir det kjempekoselig det her, altså. Sånn. Kan dere gå og ha det fint. You're welcome. Ok, nei, men da avslutter vi. Nok en gang, takk for at du så på. Takk for at du fortsatt følger med på denne veldig lange serien. Jeg er nå oppe i snart 70 episoder. Det er helt sykt. Det er mer enn jeg har av noen annen serie. Så, nei. Jeg takker så mye for å følge, og sier ha det bra. Do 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 subscribe.